Åh, kommer den ikke snart til meg? Jeg vet det skikkelig lenge. Sorry, jeg kan ikke komme. Jeg skal på fotballtrening i dag. Ok, ha det. Stor stein! Den var søt! Åh, går den! Går den! Åh, hjelp! Åh, ok, den er ikke her! Åh, fjo! Hei, gratulerer med dagen! Kom, jeg har bakt kake!